bare fikk denne boken, begynte å lese den, og ble satt på kaffebrenneriet i Oslo, like ved Stortinget. Åpnet den, leste første avsnitt, og begynte rett og slett å strikråte. Etter det første avsnitt, jeg kan ikke huske... gjort det før. Jeg liksom tvang meg gjennom det første kapitlet av denne boken. Jeg tror en av Lønning fra TV2 satt like rundt innom meg, styrret på meg. Det var en veldig skjellsettende omdelelse. Det tok lang tid før jeg våget meg videre. Romanen er bare ferdig med den i dag. Jeg har laget en slags sånn nørrebrødliste over forferdelige tematikker i boken, i stikkordsform. Tar altså for seg selvmord, utroskap, egoisme, masochisme, sorg. Det er hardkost. Og du har også snakket om at boka har en litt spesiell tilblivelse. Tenkte vi kanskje kunne begynne med. Du sa noe om det. Jeg prøvde meg da redaktøren min, Herdis, var på Lillehammer i januar i år og hentet første utkastet til romanen. Så prøvde jeg meg med at jeg sa til henne at jeg tror at jeg har skrevet min lyseste roman til nå. Og heldig for det, hun, yes, ja, flott, endelig liksom. Så hun, men jeg mente det. Og jeg mener det for så vidt fortsatt. Til tross for den smørbrødlista som jo er på sitt vis dekkende. Men jeg skjønte at jeg hadde tatt feil da hun hadde lest... da han hadde lest første utkastet. Hun sa noe sånt som at dette er jo det svarteste jeg har lest i mitt liv. Men jeg tror kanskje fordelen min er egentlig, og jeg tror grunnen til at jeg sa det er fordi jeg er egentlig litt sånn lei av på en måte alltid få litt sånn der klisterlappen dystert og ja, svart mørkt på meg, fordi poenget er at jeg tenker ikke på det som det. Altså, jeg tenker bare på det jeg skriver om som interessant. Altså, at det er altså alt som er vanskelig interesserer meg, og det er det jeg som regel tar utgangspunkt i når jeg skriver romaner. Så jeg, det var kanskje bare et forsøk på å snu trenden, sånn i hvert fall prøve å påstå at nå går det mot lysere tider. Men tilblivelsen av det, det spesielle med det er at dette er egentlig en roman som jeg har prøvd å skrive flere ganger. Jeg begynte på den for det tror jeg er over 12 år siden faktisk at jeg begynte å jobbe med den. Og da var det, altså det er jo en det starter som en slags ekteskapsroman, eller en samlivsskildring, en samlivsdrama. Og den gangen jeg begynte på den, så tenkte jeg at det var historien. Altså om en mann, en gift mann, som da treffer en ung kvinne på et tidspunkt, og blir, faller veldig for henne, blir forelsket. Og flytter fra familien for å leve sammen med Mona, som hun heter. Og så forholdsvis raskt må innse at det var ikke noe særlig det heller, så han flytter tilbake til familien. Og da på det tidspunktet tenkte jeg at det var egentlig ideen, det var den det familiedrama. Og de har to barn, Ole Jakob og Stine, og en viktig del av den historien var da forholdet mellom Carl, altså hovedpersonen, jeg forteller, far til Ole Jakob, forholdet mellom han og sønnen. Sønnen som da selvfølgelig tar voldsomt avstand fra faren når han da velger å forlate dem til fordel for denne unge fitte kjæringa som han
kaller henne. Så jeg tenkte at det var noe med så det der så var det nok, altså det var nok det drama mellom far og sønn, tenkte jeg, der ligger på en måte, der er det, det er liksom emosjonelt nok til å utgjøre en roman. Så jeg jobbet med det ganske lenge, men så kom til kort, måtte jeg innse på et tidspunkt, og måtte legge det vekk. Men det var noe med den historien som ikke slapp meg. Så jobbet jeg med andre ting i mellomtiden og ga ut andre bøker. Men jeg visste at jeg måtte tilbake til den historien, og gjorde det etter noen år. Prøvde på nytt, men endte egentlig ikke opp med noe annet enn å skrive om og utvikle og utdype den historien som allerede lå der. Så jeg måtte gi opp for andre gang. Men fremdeles, så jeg kastet ikke, jeg tok vare på det, fordi det var et eller annet her. Og så, for tredje gang, da jeg gikk løs på det, så var det egentlig en scene som er rett før Carl flytter da fra familien for å, etter at han da truffet Mona, hvor han gjør et slags sånn siste håpløse forsøk på å ja, få kontakt med sønnen.